before. Hei, vil gjerne vise dere den nye Exo Defenderen, som er helt ny for 2017. Det er et nytt konsept som Exo har tenkt, for ingen kjøper senterkonsolbåter. Så da måtte vi komme opp med en løsning som gjør at folk syns senterkonsolbåter er kule. Det de har gjort er at de har tatt en del grep fra bilverden med kraftige veltebøyler, med snorkel, for å gjøre båten veldig praktisk og litt tøffere enn hva en normal senterkonsolbåt. Du har løse sidekalesjedeler som du kan sette på. Når du har vebastoen inne på full trøkk, så blir båten varm og god, selv midt på vinteren. Båten ligger sånn som han står her nå med doble Everud 150 H, så ligger han på 998 000, inklusiv radar, doble navigasjonsskjermer, vebasto, kjøleboks til kalddrikke, alt sammen med prisene. Bredvid meg så står en båt som er 22 fot lang og er en Nitra 22 Pleasure. Den är fyrsitsig, den är C-märkt upp till 200 hästar och den har en toppfart på ungefär 70 knop. Vidare så kommer vi att producera en lite större båt i Nitras lystmäte och den heter Nitra 29. Med dubbla 300 hästars Evinrude G2 och en topphastighet på 100 knop. Även tillgänglig med V8 för er som vill ha det, eller singelmontage eller dubbelmontage utombordare. Kommer man här på Pokémon idag? Absolut, vår återförsäljare Alvön Marin här med Steinar som chef kommer att dyka upp med en 29 fots Nitra, förhoppningsvis med dubbla 300 hästar eller V8 beroende på vad han önskar själv. Så ni får alla ligga på och tjata på honom nu ordentligt. Den kommer på Pokerun 2017 med kjørevarflagget som jeg ikke rakk å få til messen, sånn at det blir Pokerun-båten, og vi stiller med godt humør.